17. mai 2020 vil ikke bli som andre nasjonaldager. En verdenskrig og nå en pandemi er det eneste som siden 1870 har klart å stoppe barnetogene på 17. mai. Ja, i dag savner vi barnetogene. Men la oss huske det slik det pleier å være. Og neste år, tror jeg, 17. mai-toget i Sandedal vil bli større enn noen gang. Men denne dagen vil på med sin spesielle måte bli husket lenge. Jeg vil benytte anledningen til å takke 17. mai-komiteen for at de tross situasjonen vi opplever i disse dager, arrangerer denne, skal vi kalle det, alternative feiringen av grunnlovsdagen. Og at vi også i år kan bekranse minnesstunden her i Sandedal for å minnes og hedre alle dem som ga sitt liv i kampen for den frihet og fred som vi fikk tilbake den 8. mai for 75 år siden, og som vi siden har nytt godt av. Er det noe å holde på med å mase om denne krigen ennå? Det er så lenge siden. Omtrent slik lød det fra ungdom jeg snakket med for noen få år siden. Og så fortsatt bra. Forresten så er det noen som er fint i Norge. Det er noen som er fint. Norge hadde ingen potensielle fint i Norge heller. Fint i politikken. Myndigheter forstod heller ikke signalene på angrep. Vårt militære forsvar var nedbygget og skjønt da angrepet kom. Sjømenn i den norske landsbåten hadde da allerede stilt i krigsmiddel i 7 år. De 5 årene som oppfylte vil for alltid bli stående som et mørkt kapittel. Besetningene ombord i de handelsflåten skipet var skadefrie. De sto ombord fra før verdenskrigens utbrudd i 1939 fram til Japans kapitulasjon i august 1945. Altså 6 år. Norske sjøfolk var også den største gruppe sivile som deltok i 2. verdenskrig og kom hjem også til å bære de største tapene. Av de over 10.000 norske kvinner og menn som omkom, var det 3.734 sjøfolk tilhørende handelsflåten. Har vi med marinen på at det var 4.000 menn. Når vi nå samles her med minnesstunden som vi har, så skal vi takke og minnes alle dem som ga sitt liv. Alle de som mistet helsen. Våre krigsinvalider. De etterlatte og etterlatte. Alle de kvinner og menn som kjemper og kjemper. Kjempe dem som ga sitt liv tilbake og anledning til å glede oss over å få leve i en fritt. TV, radio.
Eika og Silja, som begge ble torpedert av tyske ubåter. Begge båtene tilhørte rederiet K. Sandås I Kragerø. På disse to skipene mistet 31 sjømenn livet. Av dem var 23 fra Kragerø-distriktet, 4 fra Sandidal. To mann fra Eika overlevde. De ble tatt ombord I ubåten som senket Eika og brakt til Bremerhaven. Harald, på den 11 dager lange turen med ubåten, så fylte Harald 17 år ombord I ubåten. På denne tid så tidlig I krigen seilte det ca. 4000 barn. Altså barn under 18 år I den norske handelsflåten. Norges frihet kostet mange liv. Så også her I Sandidal. La oss ikke glemme de som falt. Og alle de som kjempet for vår frihet, fred og demokrati. Minnestøtten forteller oss navnene på de fra Sandidal som ga sitt liv for et fritt Norge. De står som regel som et bare et navn for oss på 17. Så jeg vil da lese disse navnene samtidig som jeg tar med noen tilleggsopplysninger. Jeg begynner øverst med Halvor Kittelsen fra Kiel, født 13.2.1890 I Sandidal, 49 år, maskinist på DS Eika, omkom 29. januar 1905. Torpedert av tysk ubåt U-51. Arvid Henry Kittelsen, jeg tror han sønn til Halvor. Født 71.1923 I Sandidal, 17 år, rett med at hun veier. I 1921, hør på torpedert av U-51. Nils Pedersen Kjøllebrønn, født 29.7.1918 I Sandidal, 21 år, matros på DS Silja, omkom 10.2.1940. Torpedert av U-37. Nils Kristiansen Fi, født 9.7.1907 I Sandidal, 32 år, fyrbøtte på DS Silja, og torpedert av U-37, 10.2.1905. Peder Pedersen Fi, født 9.1913 I Sandidal, 29 år, torpedert på MS Leif, kom 28.2.1905, torpedert av U-653. Per Pedersen Berg Kjølebrønn, født 27.3.1913 år, skogemann på MS Paladonia, omkom 28.4.1905, torpedert av U-51. Samme ubåt som Andreas Jensen Helle, født 1.7.1891 I Kragerø, 48 år, donkemann på Eika, omkom 29.1. torpedert av U-51. Erling Andreas Gunnarsen Helle, født 1.8.1891 I Sandidal, 40 år gammel, lossmann på SS. NKAS omkom 26.3.1940, 42. Einar Einersen Kiel, født 19.5.1900 I Sandidal, 42 år, elektriker på MS Christian Knudsen, omkom 10.4.1942.
siste som kom på støtta i 2010. Ragnvald Johannes Jensen, Farsjø. Født i Farsjø, Sannidal, 23.3.1890, 54 år. Kaptein på DS Borgfred, død på sykehus i Lombo, 24.2.1944. Ragnvald den eneste av disse på støtta som gravlagt her på Sannidal kirkegård. Eneste kvinne på støtta, Stine Johanne Jaren, født Lindqvist, født 18.9.1893 i Sannidal, 50 år gammel, og salongpike på DS Gommesund, omkom den 1. mars 1903, da DS Gommesund ble omkommet av tysken. I takt og erbødighet skal jeg få legge ned denne kransen for den som offret sitt liv for et fritt Norge.